Velkommen til Lasses kjøkken. I dag skal vi lage noe som jeg pleier å lage ganske mye. Den retten heter Hva faen jeg har i kjøleskapet. Den består av at jeg tar alt jeg har i kjøleskapet og bare mikser det sammen. Og du kan se bak min her, så koker jeg en god del spaghetti. Jeg har juksa litt. Jeg har skjært opp litt pølser, som jeg har hatt i denne fryseren ganske lenge. Man kan se i resten av kjøleskapet mitt. Jeg kommer til å bruke en Jarlsbergost, bare skjære opp et par biter, og pesto. Jeg hadde cashewnøtter, som jeg har hakket opp, og det skal jeg også ha oppi. Og det jeg tenker er å ta tomatpuré, ost og pesto. Det er mine ingredienser, pluss cashewnøtter og pølser. Først begynner vi med å ta disse pølsene oppi, koke de sammen med... Da har jeg tappet vannet fra kokingen. Nå er det pølser og spagetti oppi her. Nå har jeg oppi en dash tomatpuré, det holder. En dash pesto også. Sånn skal holde. Det spørs jo hvor mye du har kokt opp da. Cashewnøttene. Husk å knuse de veldig grundig. Så tar vi litt rømme for å fukte det. Det er faktisk veldig godt med cashewnøtter oppi. For de som er litt skeptiske og sier cashewnøtter. Sånn det ser ut nå. Rører vi rundt. Sånn. Dette ble cirka resultatet. Da er det bare litt ost som mangler. Det er bedre om man adder ost, hvis du har det, til slutt, som topping, fordi det er enklere å vaske pannet hvis du ikke har tatt ost oppi, fordi det klister seg til kjeler. Sånn ser det ut, veldig delikat. Og så hvis du også har, så kan du adde litt chili explosion. Det er også anbefalt, forhåpentligvis. Og du kan sikkert lage din egen versjon av denne retten. Med hva enn du har i kjøleskapet, fordi det er liksom litt poenget da.